Nei, skal vi bare starte? Jeg tror vi gjør det. Læreboka er veldig tydelig på at... nå må dere slutte. Dere sitter så nærme at jeg hører det så godt. Læreboka er veldig tydelig på at du trenger en webserver for å kjøre POP. Det er selvfølgelig bare tull. POP er et skriptspråk, sånn som alle andre, og så lenge du har en POP-tolker, så kan du kjøre skriptet ditt. Og jeg som bruker POP veldig mye, jeg lager skript som gjør helt vanlige jobber, og kjører det på kommandolinja, eller med dobbeltklikke skriptet på skrivebordet hvis jeg vil. Så det er ikke, du trenger ingen webserver for å kjøre POP, men poenget er at du bruker POP til å lage dynamiske nettsider, og for å vise nettsidene, så trenger du en webserver. Men bare vær klar over forskjellen der, at den POP-tolkeren, den kan du bruke helt uavhengig av en webserver, og det er det mange som gjør. Men uansett, du har et program som tolker skriptet ditt. Det er den ene komponenten. Resultatet av skriptet ditt, hva er det? Hvis vi lager nettsider, så er det... Ikke sant? Det er HTML. Og så vi hadde en liten diskusjon i pausen her om HTML5 og 20i. Det er revnende likegyldig for POP om du lager HTML5, HTML4, XHTML, eller en eldre versjon av HTML. Det er ikke viktig i det hele tatt, men poenget er at når du har kjørt skriptet ditt gjennom, så er det produsert en tekstfil som må være en eller annen variant av HTML. Hvilken variant? Det er det du som bestemmer selv. Jeg anbefaler på det sterkeste at dere begynner å skrive HTML5 med en gang. For det første så er det litt sånn snillere med hvor mye tagger og sånn du må ha i begynnelsen. Og for det andre så er det det som er fremtiden. Og fremtiden er faktisk her nå, altså nesten alle nettlesere støtter HTML5. Så når boka driver og prater om XHTML så skal dere bare glemme det. Og heller google litt og lese om HTML5 i stedet for. Les om forskjellen mellom de to. HTML5 er den helt moderne standarden, og som er enklere enn XHTML. For å gjøre litt enklere for oss som utvikler. Så betyr at noen av de her kravene som det står om i XHTML, om at du må ta med en sluttag, hvis ikke så går alt til H, det kan dere droppe. Men det fortsatt finnes det masse nettsteder som bruker XHTML, men dere som, hvis dere ikke har skrevet mye XHTML før, så kan dere gå rett på HTML5. Som er så vanskelig som dere vil ha det til. Dere kan gjøre det veldig enkelt, eller dere kan bruke masse av de nye taggene for å lage sections og alt mulig. Flott. En siste ting om HTML5. Grunnen til at vi bryr oss om HTML5 er at den har masse JavaScript-API-er innebygd, som gjør at du kan gjøre masse kult, som å kalle opp GPS-en via HTML5 i stedet for å måtte lage en app som gjør det samme. Altså alle de her tingene som du har på mobiltelefonen din, som du før måtte gjøre masse mikmak for å få til, det kommer direkte i HTML5. Du kan slå på kamera til en bruker med HTML5 og spørre om det er greit at du tar den opp. Altså, dere har skjønt poenget. HTML5 er kult, men i det kurset her så har det ingenting å si. Vi tenker HTML og bryr oss ikke om hvilken versjon det er. Ok, PHP-tolkeren, den tar en fil, skrevet i PHP, lager en ny fil, som er en tekstfil med innhold som er HTML. Den filen er det webserveren som sender tilbake til nettleseren din. Til slutt er det altså nettleseren som viser. Det som er tilfellet her er selvfølgelig at ting skjer jo dynamisk. Så PHP-skriptet ditt, det er en fil. Det er alltid en fil. Den blir tolka, som gir deg en ny tekstfil. Den tekstfilen blir ikke nødvendigvis lagret på disken, ikke sant? Den blir da bare sendt rett tilbake til nettleseren din ved hjelp av webserveren. Så vi har altså PHP som går over til HTML. Denne filen der, den blir sendt til klienten her borte og vist. Og det er da gjerne et nettlesevindu.
Det er jo selvfølgelig en ting som mangler her, og det er at klienten først har spurt om å få lov til å se noe. Så klienten har spurt, vis meg side. Ja, selvfølgelig så er det her en full nettadresse, men akkurat nå så skriver jeg bare side1.php. Og den her fila her, den er jo inne i en større boks med hele serveren. Og serveren, når den får den forespørselen her, så ser den en nettadresse, jaha, side1.php, og det er da en fil på filsystemet. Og så er da poenget, da skal webserveren bestemme seg hva han gjør. Da har han to valg. Ok? Det ene er å bare returnere den fila som den er. Hvis det hadde vært en statisk tekstfil, hvis han hadde sagt side1.text, så hadde webserveren automatisk bare returnert den fila. Men hvis du ber om en POP-fil, og POP er registrert som en applikasjon i webserveren, så blir den forespørselen sendt videre til den fila der, eller til POP-tolkeren, som vil tolke det skriptet, sende resultatet av skriptet tilbake til webserveren, som sender det tilbake til klienten. Er vi med? Dette er greia. En klient, en nettleser, ber oss om å få se en side, den sendes til webserveren. Webserveren bestemmer om det her må tolkes eller ei. Rett og slett. Og mer er det egentlig ikke til det her. Når dere installerer en sånn ferdig amp på maskinen deres, eller bruker det på en eller annen server, så er alt sammen satt opp automatisk. Så du trenger ikke konfigurere noe av det her, men hvis ting ikke virker. Og den beste måten å oppdage at noe ikke virker, det er at når du ber om å få en PHP-side, så får du en side tilbake hvor PHP-koden fortsatt står. Ok? Hvis du fortsatt ser PHP-koden, da er den ikke blitt tolket. Er du med? Hvis du får akkurat det samme tilbake som står i fila, da vet du at det er noe gærent. Da vet du at det er noe som ikke er aktivert. Og da vet du at det du må slå på, det ligger i Apache sin konfigurasjon, i den som heter httpd.conf. Inni den så må du altså registrere POP som en applikasjon. Det er alltid slått på for dere, ok? Så bare slapp av, dere må ikke gå inn i den fila. Men det er en tekstfil som det går an å gå nedover og se hva som står der. Men der står det i alle fall at hver gang jeg ser en fil som slutter på .php, så skal jeg starte det programmet som er tilknyttet applikasjonen POP. Som rett og slett er et program som heter POP. Og som leser den fila inn og dytter ut igjen. I tillegg til den konfigurasjonsfila der, så er det en annen, og den der kommer dere til å rote i. Den som heter POP inni. Grunnen til at jeg ikke sier noe om hvor den er at den er forskjellige plasser avhengig av hvordan dere har installert det. Det er altså avhengig av hvor dere velger å installere Easy POP. Men på en Linux-maskin, så ligger den der et eller annet sted under ETC. Det vet dere, dere som har tatt serverdiskurser, så vet dere det. Det den der fila gjør, det er at den bestemmer hvordan POP skal oppføres her. Den slår ikke av og på POP, det gjør du altså i Apache-konfigurasjon, men inni her så forteller du alt mulig rart. De viktigste tingene, og det boka påpeker aller først, det er hvorvidt feilmeldinger skal vises eller ei. Og for dere som er helt ferske programmerere i PHP, så er det jo veldig greit at feilmeldingene vises på skjermen, i stedet for at dere må rote dere ned i en logfil for å finne ut hva som var galt. Så da er det en innstilling som heter display underscore errors, som dere kan sette til on og off, og det står det masse om i læreboka, vi kommer til å vise dem et bitte ditt øyeblikk. Så de her to filene er sentrale, mest tid bruker dere i den der, ikke mye tid, altså, kanskje en time til sammen i løpet av kurset, så det slapp av. Men inni den der, der slår du også av og på de utvidelsene til POP som dere vil aktivere. Hvis dere trenger en XML-utvidelse og den ikke er tilgjengelig, så slår dere den på der. Hvis dere nå velger å kjøpe en tjeneste fra Domainershop, så vil dere oppdage at dere har ikke tilgang til HTTP-conf, for det styrer hele serveren, det er litt dumt hvis en enkelt bruker kan ødelegge alt. Og dere har vanligvis ikke tilgang til den der heller. Men dere har noe som heter htaccess. Der har jeg med punktet med første, ja. Den fila der
kan du styre innstilling for Apache og PHP. Så det er løsningen hvis dere, hvis dere har en konto på domeneshop og trenger, og for eksempel stille display errors, så gjør dere i den filen. Det her står det masse om på nettet, og jeg kan immer mye om det, men kurset handler ikke om det her, så det er det jeg skal si om det. Så det vi tenker vi skulle gjøre nå, det er å se om det her funker. Og samtidig så skal vi lære om den kommandoen som heter phpinfo. Det er en immer en nyttig kommando, for den forteller alt om php-oppsettet ditt. En viktig sikkerhetsting, det skriptet som kjører php-info, må ikke være tilgjengelig for hele verden. Fordi at det skriptet det forteller hvor alle ting ligger, hvilke moduler som er slått av og på, hvilke tillatelser som er satt. Så en angriper som får den informasjonen der, han blir veldig, veldig, veldig happy. Og han har han nesten fått nøkkelen inn på serveren din. Det er klart, hvis dere utvikler lokalt, så går det stort sett veldig bra, for da er det ikke tilgjengelig på nettet. Men med en gang dere beveger dere ut på nettet, så skal filer som inneholder den kommandoen der, enten være passordbeskyttet, eller IP-beskyttet, eller hva pokker dere gjør, så sletter dere filer etter at dere har testet. Det er det som jeg anbefaler aller mest. Ja. Skal vi ta litt om EasyPHP da? Det er det jeg kommer til å bruke, så vi tar bittelitt rann om det. Etter at du har startet opp EasyPHP, så legger den seg her nede. Og den, når du installerer den, så er den oppstående som et vanlig program i programmenyen, og du bare starter den. Og så kommer den opp her, og med et vennlig høyreklikk så kan du velge litt forskjellige ting. Og du kan gå på for eksempel administrasjon. Ja. Og det er ikke så himmelig mye spennende her. Det står hvilken Apache-versjon du kjører i. Det er litt viktig. De her kommer nå med Apache 2.4. Og Apache 2.2 har vært brukt i mange, mange år. Så mye av det som står på nettet om rare ting som dere skal gjøre er feil. For at de har ikke oppdatert blogginnleggene sine, alle de her geeksene som driver og skriker om det her. Så bare vær litt obs. Hvis noe ikke virker, som det står at hurra, this worked for me, så er det for at det var skrevet for Apache 2.2 og du har 2.4. Så det var en advarsel. MySQL, en helt trygg versjon. Og så PHP. Jeg merker at den kjører 5.4. I praksis, veldig lite å si for dere. Men det betyr at hvis dere leser et blogginnlegg hvor det står at i PHP 5.2 så virker det ikke ditt og datt, da virker det som regel i 5.4. Så når dere nå installerer lokalt, så er det her helt supert, og dere får 5.4. Bare som det er sagt, 5.3 er EOL, End of Lifetime, som betyr at den er på vei ut. Så hvis dere er hos en hosting provider som har 5.3, så fungerer det greit en liten stund, men der kommer det snart 5.4. Yes. Ja, det kan du også bruke hvis du vil. Det er ikke så farlig. Om du bruker 5.4 eller 5.5, det går for det samme. Den boka her er som sagt litt gammel. Dere ser at den snakker om 5.0. Og så virker det kanskje som at 5.4 og 5.5, de må være ganske like med 5.0. Det er ikke sant. De er veldig veldig forskjellig. Fra og med 5.3 så ble PHP et komplett språk med tanke på objektorientering og sånne ting. Og 5.4 og 5.5 er enda bedre. Den eneste grunnen til at ikke de bytta til PHP 6 var at det var en teknisk ting som stoppet det. Noe som de ville fikse, som de aldri fikk fiksa. Så de releaste det som 5.3 og høyere. Men i praksis så er forskjellen så stor at det burde vært bytta nummer fra 5 til 6. Så jeg bare vil si frem det en gang til at 5.0 til 5.2 skal dere ikke bruke. Punktum. Og hvis dere kommer til en hosting provider som tilbyr dere en av de tre, så skal dere gå et annet sted. Ok? Men når dere installerer lokalt, så er det alltid 4'eren. Nå skal dere se grunnen til at jeg valgte EasyPHP. Og det er her nede, Virtual Host Manager. Det er eneste grunnen til at jeg valgte det. For jeg synes det er... Åja, det var feil mus. For jeg synes det er praktisk.
Hvis dere har bladd litt i læreboka, så vet dere det at når dere installerer noe som kjører en sånn webstack for dere, så vil adressen være localhost eller 127.0.0.1. Det er det samme, ok? Og hvis du synes det er greit å skrive localhost hele tiden, eller hvis du bare har ett prosjekt, så er det helt i orden. Men for meg som holder på med litt forskjellige ting, så er det himla greit å kunne definere forskjellige plasser. Så her ser du at jeg har definert adressen IB102 til å peke til mappa IB102. Så det betyr at når jeg nå skriver IB102 her oppe, det var feil tastatur igjen, ja. IB102 her oppe, så kommer jeg til det som er innholdet i den mappa her. Og nå ser vi at jeg har noen testopptak. Men her har vi det som er viktig, det er en P&P-bok, hvor jeg har lastet ned alle eksemplene fra læreboka. Det kan dere gjøre også. Det skal jeg vise dere om et øyeblikk. Men poenget er at nå har jeg en fin adresse her oppe, som jeg synes er enkel og grei. Men hvis dere er fornøyd med localhost, så slipper dere å bry dere om det der i det hele tatt. Ja, vi kan vise en ting til da, med ICPOP. Du har en farlig ting i ICPOP som heter code tester. Den er nederst på administrasjonssiden, hvor du kan kjøre POP-kode. Så der kan du teste og leke deg hvis du vil, og det kan vi jo gjøre. Så vi ser her at current date er mandag 13. januar. Bla, bla, bla. Jo, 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 det virker helt supert. Det her er faktisk en sikkerhetsrisiko. Fordi at hvis noen vet at du har installert ICPOP, og sender deg en liten lenke på e-post som du klikker på, så kan faktisk det her vinduet bli kjørt. Og det her programmet her, det har full tilgang til disken din, og kan gjøre nesten hva som helst. Så bare vær litt obs på det, at hvis du plutselig får en e-post fra noen tullinger som veldig usannsynlig da. Men hvis du får en sånn e-post, så kan det tenkes at det der blir kjørt. Så det her er ulempe med ICPOP. Eneste grunn til å ikke velge det, at de har den funksjonaliteten der som er usikker. Jeg valgte, selv om jeg er paranoid, å bruke den likevel. Så for å gjøre en test, så kan vi jo opprette en fil her, men nå har jeg lastet ned eksemplene, så akkurat nå skal jeg bare teste at det virker, så kommer vi tilbake til det etterpå. Kapittel 1, der har vi et eksempel som heter første POP. Og nå ser dere noe artig. Ja, det er for at jeg har vært inne og rotet i kodene, ja, stemmer det. Men jeg ser at det virker. Velkommen til Norge, hovedstaden i Norge er Oslo. Og så, de her skal vi prate om etterpå, så står det at det er 13.1.2014. Så det er veldig fint. Bare for å vise hvordan det ser ut hvis det ikke virker, så kan vi gå inn her. Sånn ser det ut hvis det ikke virker. Den her er ikke tolka. Du ser litt forskjellig. Hvis du ser på kildekoden her, så ser du at du har fått POP-koden tilbake. Og du ser at Firefox, den er så vennlig til oss at den viser de sånne ting som den synes er litt rart. Så den synes det her var rart. I hvert fall, så når PHP ikke er aktivert, så får du PHP-koden i retur fra webserveren. Det gjorde ikke vi her i sted, det var helt, ting funket som det skulle. Ja, vi prøver å komme i gang her, det var det vi skulle. Så det første jeg skal gjøre er å vise dere hvordan dere kan laste ned alle eksemplene fra læreboka, i stedet for å velge ett og ett, eller å sitte og skrive inn for hånd, som er fryktelig tungvint. Ja. Den er ikke noe fancy den siden her, men den har alt dere trenger. Så her står det kodesnutter. Vi ser om vi får last ned alle kodesnutter, eller så kan dere selvfølgelig velge å ta kapittel 4 og bla bla bla. Det gidder vi ikke. Last ned alle kodesnutter. Hvis dere ser på adressa her, så står det lukket på den adressa. Og da kommer jeg til å spørre om et passord. Jeg tror jeg allerede har svart passordet, så derfor så får dere opp det der. Men
Lærebokforfatteren har vært genial. Passordet er i læreboka. Så på side 296. Jeg har litt sansen for den her, altså det er faktisk da data i en tabell i læreboka. På side 296, her nede, så er det en boks med brukernavn og passord. Og linje 3 der, med brukernavn SAH, og passord hemmelig. Det er det dere må bruke for å komme inn. Ok? Og det er en utrolig grei gimmick, for det er faktisk litt vanskelig å finne hvis ikke du har læreboka. Det gir et lite insentiv til å faktisk kjøpe læreboka. I hvert fall linje 3 der. Jeg lurer på om vi kanskje får det til hvis jeg tar opp en annen nettleser her i full fart, som jeg ikke har logget inn på. Bare klær krasjen med kontrollen. Ja, men jeg har ikke lyst til å gjøre det, vet du. Så hvis du, sånn ser det ut. Og det ser at den er faktisk såpass snill at den sier fra at det er på side 96 i boka. Men det er altså bare linje 3 som virker med brukeren sa. Jeg måtte da prøve meg helt inn litt, så det fant ut. Og så står det litt her, det står litt eldre utgaver av boka. Bla bla bla. Så det er lastet ned. Alle kodesnuttene. Ikke Dropbox. Og så pakker jeg det ut, og da ser det sånn ut. Og nå kommer da poenget at det her har jeg lyst til å bruke i Eclipse. Ikke sant? Så da må vi importere det i Eclipse, og det er sikkert mange av dere som ikke har brukt Eclipse før, men det vil ligne veldig på alle de her verktøy vi er vant til. Men vi kan jo se om vi finner Eclipse her, det gjorde vi ikke. Ohoi! Der oppe var den. Litt forandret når du har oppløsning på 800 ganger 600. Ja. Nå ser du at jeg har installert Eclipse med PHP Developer Tools, så da får du et sånt perspektiv som heter PHP. Hvis du aktiverer Remote System Explorer, RSE, så får du tilgang til maskiner over SSH eller FTP eller hva dere vil. Så det kan være lurt, men akkurat i kurset, hvis du installerer lokalt, så trenger du ikke noe mer enn det her. Så oppretter du et nytt POP-prosjekt da. Gitt at du har lastet ned POP-boka sånn som jeg har gjort, så kan det kanskje være lurt å bare kalle det POP-bok. Og så velger du at du bruker eksisterende kilde og eksisterende lokasjon. Da må du gå dit for å finne den. Ja, skal vi gå helt ned? Ja, det kan vi gjøre. Bla bla bla, og så kan vi kan velge POP-versjon og så videre å styre på. Som regel så går det helt fint med standard. Så jeg er fornøyd med det. Jeg tar til og med standardkonfigurasjon der. Og nå forsvant OK-boksen, men vi hadde den der nede, ja. Sånn, da har du importert alt, og det ligger der fint og pyntlig, sånn som du er vant til å... Ja. Der har vi koden, og dere klarer å lese den, ikke sant? Jeg prøvde å skru opp størrelsen litt randet. Så lærebokeksempelet ser sånn ut. Og her ser dere at... Eclipse prøver å hjelpe oss litt. Echo, det er et verb da, i PHP, så det er highlightet, ikke sant? Vi kommer tilbake til det her, men hvis jeg sier at A er lik str, så foreslår den selvfølgelig alt det jeg trenger, så er det bare å lese nedover her da. Kanskje det er string replace jeg tenkte å bruke. Der var den, ja. Og da kan du begynne å fylle inn alt sammen, sånn som dere sikkert er vant til for andre verktøy. I det kurset her så er det egentlig ikke viktig, for dere kan ikke språket godt nok til å være så effektive som det her legger opp til, men det unngår at dere gjør sånne dumme feil som å skrive string replace uten underscore. Det er innmari kjedelig å bruke tida på sånn type feilleting, så det slipper dere. Og siden dere har Eclipse tilgjengelig på eksamen nå, så er liksom ikke det noen bruker tid på. Og hvis du da begynner å skrive for eksempel if, så vil den da tilby seg å fylle inn alt sammen for å få en if-statement for deg. Da ser du, så
Altså, det er ikke noe magisk med det her. Det her tilbyr Visual Studio akkurat likadan. Men det er noe gratis og greit, og det funker. Nå kunne vi ha integrert det her mot webserveren, så når vi klikket på Run, så ble det vist i nettleseren. Det har jeg ikke orket å gjøre. Jeg vet hvor det er, så det er ikke så nøye for meg. Bla, bla, bla. Vekk med det. Ja. Hvis dere lurte på hva jeg gjorde for å få dere til å ta hele vinduet, så er det bare å dobbeltklikke på den baren her oppe. Da vil det vinduet som er aktivt ta hele plassen, og dobbeltklikker du en gang til, så vil det krympe sammen så du ser alt det grapset rundt. Så hvis dere har stor nok skjerm, så gjør det selvfølgelig ikke noe å ha masse greier rundt, men jeg klarte på en laptop med litt, sånn som min da. Den lille stakkars der, så er det greit å kunne klikke litt for å få det vekk. Ja. Skal vi lage en file? Kaller den bare pop-info da. Nå har vi laget en fil, og den kom forhåpentligvis der, ja, i rota. Så nå lager jeg en ny, og du ser at siden jeg sa at jeg skulle lage en ny POP-fil, så gjetter den på at jeg faktisk skal kjøre POP. Så da starter den med mindre enn, og så spørsmålstegn og POP. Og det her er standard for ASP, JSP, XML og faktisk, at du forteller hvilken tolker som skal bli brukt. Så det der, det betyr at det som kommer etterpå nå, det skal sendes til den tolkeren som heter POP. Rett og slett. Så dumt eller vanskelig er det. Så hvis vi da skal sjekke om det her virker, så skal vi altså bruke POP-info. Og den trenger ikke noe som helst. Og den gir deg masse HTML tilbake. Men for at det skal vise, så må du vel skrive ekko foran. Jeg mener det. Sånn, skal vi se om det funker. POP-bok. Ja, og det, sånn ser det ut når POP-info har gjort jobben sin. Og her står det, som sagt, det er innmari mye ting som en angriper ikke må vite. Det står operativsystemet ditt, versjon av POP, alle moduler som er aktivert, og hvilke sikkerhetsinnstillinger som er av og på, og bla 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 nedover her. Og som dere ser på her, den lille her nå, så det er mye informasjon her. Men det betyr også at hvis dere får, ok, det er noe som ikke funker, og så har du lyst til å spørre meg, eller på et forum eller noe sånt, så kan det være greit å få opp det her og sjekke hvordan er innstillingene, og så rapportere det tilbake. Men aldri publiser adressen til en POP-info-side på et forum hvor alle sammen kan lese. Ikke bare gi de tilgang til det her. Gi de et utdrag eller send det på e-post eller noe, for det er faktisk veldig, veldig mange som har blitt hacket etter å ha gjort det her. Vi ser nå i hvert fall at i POP så er display errors on. Det er jo greit å vite, så der trenger du ikke gjøre noe. Så det her var vår første test på at det faktisk virker. Og vi har nå kjørt POP-info. Supert! Så her er det lille skriptet vårt. Vi kan jo, altså selv om vi faktisk skal begynne å programmere POP neste uke, så er det jo lov til å si hva som foregår her, ikke sant? Vi må ikke vente til neste uke for det. Det er jo bra for det at jeg sier litt nå. Som sagt, den der avslørte vi hva betydde. Den betyr også rett og slett at nå kommer det noen som er POP. Og her nå så sier vi ekko. Og ekko, det betyr at det som kommer etterpå, den tekststrengen som står der, blir sendt til webserveren. Altså den blir vist på nettsida, rett og slett det betyr. Så du kunne tenkt på det som print, eller hva dere er vant til. System out i Java, ikke sant? Akkurat det samme. Den skriver det ut til en fil, og den fila blir vist av webserveren. Og når webserveren viser den, så havner den hos klienten til slutt. POP-info er da en standardkommando som er tilgjengelig i POP, som returnerer en hel haug med HTML, som var den HTML-en dere nettopp så, som beskriver statusen til POP. Og that's it. Så da er det kanskje to ting vi kan gjøre.
Det første bare for å overbevise dere om at vi kan blande HTML og... Nå blir det her forferdelig stygt. Men ja, nå driver han og hjelper meg mens jeg skriver, ikke sant? Nei, jeg så hjelper. Som regel når dere skriver POP, så blander dere HTML og POP i samme fil. Så den dumme filen her nå, den begynner med heading 1, som sier hallo, utropt der. Og så følger POP-info. Vi kan jo bytte tilbake og bare se at det stemmer. Hallo, står det der oppe? Og så kommer POP-info. Fantastisk. Det her kan jeg. Ja, men poenget er i hvert fall. Det er vanlig å blande dem. Når dere blir veldig avanserte, eller når dere bruker et rammeverk, jeg holdt på å si WordPress, men WordPress er gjerne, de driver fortsatt og blander det, men de gode rammeverkene, de blander ikke HTML og POP. De har maler hvor HTML-koden er, og så har de POP-koden med logikken et annet sted. Men dere i det kurset her vil hovedsakelig drive og blande sånn som det der. Ok, så det har du skjønt nå. Og vi slår altså av og på den der POP-tolkeren. På den måten, og så avslutter vi vel sånn. Og så kan vi si... Er det sånn at den har lyst til å... Se der, ja. Fantastisk. Kan vi si ha det til slutt, da. Og da bør vi helt nederst her. Ha fått ha det. Det er helt fantastisk, altså. Hei og ha det. Men ideen er jo at du hopper frem og tilbake fra tolkningsmodus og ren HTML-modus. HTML, bang, du kommer inn i HTML når du ser inn i POP, når du ser spørsmålstegn POP. Så kjører du noen POP-kode som kan generere HTML, eller ikke nødvendigvis. Tenk deg at den koden her skulle gjøre en oppdatering i en database, og det var den eneste den gjorde. Det er ikke sikkert at du skulle vise noe her. For eksempel hvis den databaseoppdateringen var for å telle dine antall besøkende, så vil du ikke skrive en melding. Du er nå telt. Det skriver du ikke nødvendigvis. Så da ville det vært ikke noe output her. Så den POP-koden her kan gjøre hva som helst. Generere HTML. Eller skrive den i databasen. Eller krasje serveren. Eller whatever. Sende e-post. Og så kan du gå tilbake. Men det viktig her er denne overgangen frem og tilbake. Og så kommer det et råtips. Det står ikke noe om i læreboka, men alle som kan å programmere POP kommer til å lære dere det her. Hvis det siste som skriptet ditt gjør er å holde på i POP-modus, så skal du ikke avslutte den. Altså du skal ikke gjøre sånn som det her. Dette skjønner dere ikke enda, og det er helt i orden, men det er bare å lære seg å notere det, og bak øre og hvor som helst. Hvis det siste som skriptet ditt gjør er å kjøre POP-kode, så skal du altså ikke avslutte den. Det er ikke noe vits, for det skriptet er ferdig, og når filen er ferdig, så avslutter den POP allikevel. Og problemet er at etter den der, så kan det være mye whitespace, altså mellomrom eller tab eller sånne ting, som dere ikke ser, men som kommer til å biter dere senere når dere antar at det ikke er noe luft der. Det er en veldig, veldig klassisk feil. Så det du skal, så lenge det er på slutten av en fil, ikke avslutt POP-modus. Når skriptet er ferdig, så blir jo POP-modus avsluttet uansett. Ok, dette er en avansert ting, men hvis dere har tenkt til å jobbe med det her, så er det bare å lære seg det med en gang. Og dere vil se at i... standarden for kodeutvikling for diverse prosjekt, så står det der. Do not terminate the file with bla bla bla. Og det sparer deg for mye trøbbel. Greit. Da har vi gjort det. Og ja. Er det noen dere lurer på? Dere må bare spørre altså. Altså jeg er kanskje kjent for å være en surkomp og sånn, men jeg liker egentlig å svare på spørsmål og sånn. Jeg bare krever at dere faktisk har gjort en liten innsats for å sette dere inn i ting på forhånd. Men nå er det første forelesning, så jeg kan ikke høgge huet av noen av dere enda i hvert fall. Er det greit? Har du skjønt konseptet? Webserver, POP-tolker. Det er jo en ting vi ikke har sagt noe om da.
Og det er hva som skjer når PHP-tolkeren holder på. Og det sier boka veldig litt om, men det tror jeg vi faktisk kan nevne nå som en intro. Et skriptspråk har den egenskapen at det blir kompilert hver gang. Det er derfor vi kaller det et skriptspråk. Og det har den fordelen at siden det blir kompilert hver gang, så vil en endring du gjør ha umiddelbar effekt. Sitter du og skriver C eller Java-kode eller hva noe der, så vet du at du må kompilere og kanskje flytte den til en eller annen lokasjon, og så kan du kjøre den for å se det. Endrer du et linjeskift i et skript og kjører det på nytt, så ser du det med en gang. Det er utrolig ineffektivt. Enig i det? Altså fordelen med alle de andre språkene som er ferdig kompilert, er at de er kompilert og optimert av kompilatoren, og så blir det mye kjappere for operativsystemet eller andre å kjøre det. Men et skript har den samme jobben hver eneste gang. Herregud, så ineffektivt. Så det man faktisk gjør, er at man tar hensyn til det man kan gjøre, tar hensyn til en egenskap med PHP-tolkeren, og det er at den først tar og kompilerer skriptet ditt til det som kalles bytecode, som er akkurat det samme som du har i Java, faktisk. I PHP-sammenheng så kalles det gjerne for opcode, altså OP-code. Jeg regner med at det står for operations, men jeg har ikke sjekket. Så det var helt ærlig. Poenget er bare at du har faktisk en mellomstadie der av kompilert PHP-kode. Så det du gjør er at du slår på caching. Det mest kjente cachinga er APC. Det er garantert med den løsningen som dere har lastet ned, eller hvor dere nå holder på med. Og det den gjør er at første gang den scanner en fil, altså PHP-tolkeren, så genererer den bytecode, eller opcode, som den lagrer. Neste gang den samme filen blir kjørt, så sjekker den. Har filen blitt endret? Da vet du at du kan ta en hash av filen, bla bla bla, men den sjekker. Har filen blitt endret? Hvis ikke, så henter vi fra cachen min. Og det går 10 ganger så fort, 100 ganger så fort. Og det er knalleffektivt. Det er ingen store nettsteder som ikke holder på sånn. Så bare husk på det at du har denne muligheten til å cache i PHP også. Selv om i utgangspunktet så er det et skriptspråk som vi kompilerer på nytt og på nytt og på nytt hver eneste gang vi kjører det. Så APC går det an å notere seg hvis man har lyst til å leke med sånne ting. Og det som er artig er at man da kan teste litt selv, ikke sant? Man kan lage et skript som looper 100 000 ganger. Med APC så tar det, ja, det er litt dårlig eksempel da, for at bare å loope 100 000 ganger er ikke så mye kode. Man må lage litt grann som gjør litt, og da så kan du i hvert fall se at den initielle setupen er mye raskere. Du kan ikke si så immer mye, men du kan bare nevne en ting til at grunnen til at det blir så immer raskt er fordi at den mellomlagringen av OPC-koden, opp-koden, den skjer ikke på fil. Dere vet at filsystemet er tregt, så det skjer i RAM. Så det betyr at en god server, den har steinmye RAM. Samme en god databaseserver har også vanvittig mye RAM, for at alt ligger i RAM og ingenting på disk. Så det vil APC, når den holder på, vil det være sånn, kan dere sjekke status på den og se om hvor mye av RAM-en som er brukt opp. Og da hvis du tar for eksempel Drupal da, som er et monster i størrelse, selv om det er den beste løsningen, synes jeg, så vil den trenge masse minne for å klare å lagre alt sammen. Men hvis du får dyttet alt sammen inn i APC, så blir til og med Drupal rask, tror det eller ei. Det er det altså ikke mulighetene på her hvis man tar IB101 nå. Dette har vi pratet om, samspillet mellom klient og tjener. Det var jo, ja, vi har en liten tegning av det her. Klienten i sånne sammenhenger er vanligvis nettleseren din, men det må ikke være det. Og den gjør det at den alltid tar kontakt med tjeneren og ber om et eller annet. Og hvis det er et POP-skript, og serveren vet noe om det, så blir det kjørt. Og resultatet som vi har påpekt mange ganger, det er vanligvis HTML-kode tilbake. Men bare sånn som det er sagt, så er det ikke noen grunn til at POP skal generere HTML. Den kan generere en tekstfil. Den kan generere binære data. Den kan generere et bilde. Den kan generere et regneark, hvis du bare har de rette modulene installert. Men hvis dere ikke gjør noen endringer, så vil den reprodusere HTML, og HTTP-headerne vil si at det som kommer er HTML. Men som sagt, vi skal til og med i det kurset her, som er enkelt og banalt, så skal vi faktisk lage litt bilder med PHP.
Og jeg vet mange som driver og genererer PDF og genererer regneark med PHP, det var helt supert. Så det er litt sånn, jo da, vi genererer HTML, men det er bare standardtingen du kan gjøre med det her. Du kan generere hva som helst. Tekst eller binærdata. Legg merke til flotte overskrifter, diverse. Og det har jo ikke de med i boka, men jeg synes det var det det var. For det her, de tingene vi snakket om her, det var blandet inn i samspillet mellom tjener og klient. Og det har jo ingenting med det å gjøre. Så derfor så har jeg trukket ut. Men vi har vært innom det meste her. PHP og HTML, det kan vi blande. Det viste vi. Vi kommer til å gjenta det her neste mandag, ikke sant? Men dere har fått ideen. Hvordan aner vi at noe er PHP? Jo, det var mindre enn spørsmålstegn PHP. Det som kommer etter det blir tolket som PHP-kode. Ferdig med det. I tillegg så er det selvfølgelig vanlig at filnavnet slutter på PHP. Der er det litt forskjellige varianter, men 98% bruker .php. Noen særinger de har bestemt seg for at du må ha med versjonen bak .php5, hvis det er 5 og så videre. Det er faktisk ikke så dumt som det høres ut til, for du kan tenke deg at du har en server hvor det er installert støtte for både versjon 4 og 5. Men det er ikke tilfellet lenger, for nå bruker alle 5. Hvordan skriver vi noe ut? Jo, dere har sett Echo. Det finnes en kommando som heter print, og det finnes en som heter printf, og den skal dere lære å bruke, for det er så himla mange som skriver uleselig kode, fordi at de insisterer på å bruke Echo overalt. Men det får bli for neste gang. Men bare sånn, så det der er kommandoen man bruker for å skrive ting ut. Det står om det i læreboka også. Ikke printf faktisk, det hopper han over. Kommentarer. Du kan skrive sånn, eller sånn. Og for, unnskyld. Der. For flere linjer. Bla bla bla. Flere linjer. Du trenger ikke ha med den punktummen der imellom. Sånn. Så for enkeltlinjer så kan du bruke dobbelt skråstrek eller firkant, altså hersen, eller for flere linjer så kan du bruke det. Så det her er det bare å velge og vrake hva dere liker best som kommentarsyntaks. Fint med kommentar i kode. Ikke så mye, men sånn at man får skjønne hva koden har gjort. Ja. Jeg tror vi har snakket om HTML allerede. Læreboka insisterer på å skrive XHTML. Ingenting å si hvilken HTML-versjon du genererer. Men kanskje dere skulle brukt et kvarter, halvtime, på å bare sjekke ut hva det er HTML5-greiene er. Fordi at starten på et HTML5-dokument er faktisk mye enklere enn starten på et XHTML-dokument. Og det har litt å si, for dere skal da faktisk drive og skrive en del av det her raske øverst. Altså HTML-taggen og så head-taggen og alt det her. Så sjekk ut HTML5. Og hva er det her greia med JavaScript versus PHP? Ja, vi har kommet til å prate masse om. Ok, en del om det i alle fall. Forskjellen er at PHP, det er et skript eller kode som kjøres på serveren, og det belaster serveren. Så når veldig mange besøker serveren, så vil den ha mye å gjøre. JavaScript kjøres vanligvis ikke på serveren. Det finnes et unntak. JavaScript kjøres i nettleseren eller klienten. Så det betyr at hvis du har veldig mange besøkende, tenk Facebook, så er det veldig gunstig hvis du klarer å ta en del av funksjonaliteten din og skrive den til JavaScript, sånn så alt sammen kjører i nettleseren din. Og det vil du av og til merke på gamle PC-er og dårlige mobiltelefoner at en nettside går veldig trengt. Og det er det fordi at det er mye JavaScript som driver siden, som altså blir kjørt i nettleseren, og siden går tregt på den ene brukeren. Men for alle andre som har en god nettleser og har mye kraft i PC-en sin, så går det fort. Så det er en avveining. Hvem skal vi belaste? Bruker du PHP, så belaster du serveren. Og det er helt supert hvis du har masse kraft der. Bruker du JavaScript, så belaster du bare klienten. Men det er klart, du får ikke JavaScript-kode til å oppdatere en database uten å ha noe PHP imellom, ok? Men JavaScript kan gjøre mye som du kan slippe å gjøre i PHP. Ajax kommer vi tilbake til, men det er det som vi bruker for å oppdatere bare en bitteliten bit av en nettside. For eksempel når Facebook oppdaterer at du har fått én ny melding i en gruppe som du følger, hvor du får et ettall over den jordkloden eller noe sånt, da er selvfølgelig ikke hele siden lastet på nytt.
Det er rett og slett bare den lille grafikken der som er endret. Og det gjøres med et Ajax-kall. Og det Ajax-kallet der, det er skrevet i JavaScript, som sender en forespørsel til serveren, som kjører noe PHP-kode vanligvis, og som gir deg svar tilbake, som forteller at nå har det kommet en ny melding som du ikke har lest. Og det er ideen. For å unngå å virke uvitende, så kan jeg bare si at du kan kjøre JavaScript på serveren. Det er noe kult og relativt nytt, 3 år gammelt, som heter Node.js. Det er genialt. For da kan du kjøre JavaScript på serveren, og du kjører på klienten, så betyr det at du trenger å lære deg et språk, som heter JavaScript. Men det er litt vanskelig å lære seg i begynnelsen, så derfor så lærer du ikke det, men bare vær klar over det. Node.js er kanskje noe av det kuleste som har kommet de siste 3 årene. Ja. Da har jeg skjønt at den lab-teamen i morgen, den kolliderer for en del av dere. Så jeg skal prøve å finne en ny tid. Og det gjør vi på den måten at jeg sender ut en e-post på e-postlista, og så svarer folk tilbake hva som passer, og så videre. Det tar vi på e-postlista. Men nå i morgen så må vi bare holde fast ved tida. Og da er det veldig hyggelig da, hvis noen av dere stikker innom. Enten for å få hjelp til installasjon, eller skrive den første PHP-koden, eller hva noe dere har lyst til. Nå er vi ferdige. Takk for oppmøte, og velkommen om en uke!